28. november. Og ligger en trygg is. Jeg vet ikke om jeg har opplevd før at jeg har vært så tjukk og fin is så tidlig i året. Og begynner på denne bunnvegetasjonen ved oss gjeldene her. Så jeg må oppleve opp isen. Her ser vi at det er ganske mye løse helt oppi og ødelegger isflaten. Men når vi kommer ut på her, så er det isflater som de kunne arrangert VM i skøyte på. Det er stålis av beste kvalitet. Helt blank og fin. Og ingen som har gått på. Unntagen meg. Akkurat runder. Og solen den skiner fra en skyfri himmel. 4-5 kuldegrader.